organisasjonsmøte, så blir større og mer kjent, så driver vi litt reklame på forhånd. Sex & Trygg er en Oslo-basert organisasjon som jobber mye med nå hele verden. Og det som gjør mest hele verden med, det er borti sex. Så hvis en annen av dere får lære, da har dere kanskje vært borti det. Borti sex, det er et undervisningsmateriell som har akkurat 10 år, fra 10 år vi hadde i år med sex. Og vi var veldig fornøyde med at over halvparten av skolene for første gang brukte ut sex sist skoleår. Så vi håper at det vil fortsette. Og vi får stort sett veldig gode svakene. Men vi driver også med andre ting. Og det vi har konsentrert oss om i tillegg til seksualitetsundervisning, det er altså abort og seksualitets- og kjønnskomfort. Og grunnen til at vi valgte disse temaene er fordi at det er de temaene som er mest kontroversielle internasjonalt. Vi er den norske avdelingen av International Pan-Family Federation, som er den største internasjonale organisasjonen som jobber med seksuelle helse og seksuelle rettigheter. Og der er mye av jobben vår også internasjonalt. Så særlig da er det jo i forhold til abort at det har stått mye styrer. Og våre søsterorganisasjoner, som jeg sa, står for 80% av de abortene som skjer der bort, men det betyr også at det er den som ikke har blitt brent eller angrep når det har vært stridighet. Det har jo vært mye av de siste årene, så håper vi at det blir bedre, men jeg ser ikke noe veldig mot sånn, selv om det har skjedd at det ser ut. Vi jobber også mye med bistand. Vi prøver å sikre at Norge bruker en god del av bistanden på seksuelle rettigheter, fordi at Norge er et av de landene i verden, kanskje det eneste sammen med bistand, hvor seksuelle rettigheter ikke er kontroversielle. Hvor det faller gjennom at man skal ha seksuelle rettigheter for alle, og det er noe som gjør at alle får det bedre. Så derfor tror jeg også veldig synlig på Pride, for jeg er jo kjempeglad. Så når jeg vokste opp her, så var det helt utenkelig for meg at det skulle være Pride i Tromsø. Jeg var leder til Oslo Pride i 1991, og jeg åpnet Oslo Pride, og da var det liksom hullet sikkert for meg der. Og da var det en gutt som kom med og spurte at det var mange som gikk her i Tromsø. Og så det går jo fremover, og det er det jeg tenker på alle områder. Og derfor er det jo kjempeartig for meg å være her nå, og de årene har vært klar her, og se at noen av spådommene som man gjør, er det godt å ikke gå til flyet. Så skal jeg overleve til panelet her. Det er en kollega Elian som skal lede debatten, og etterpå så skal Tore hun går rundt med en mikrofon, sånn at dere får lov å kommentere og komme med spørsmål. Og eller bare si at dere blir kjempeunnet med det som skjer, eller hva som helst. Yes, ha en hyggelig kveld alle sammen. Ja, det kom litt tid. Og det er lov å flytte seg nærmere, også mens vi snakker. Enda vi kan se det nesten ikke her inne. Det kan jeg nesten bare der, men det er lov. Det er også lov å bli der han er. Jeg heter Ella, jeg fikk greie på Rikke, og jobber i sex og politikk. Og jeg jobber med seksualitetsundervisning. Min oppgave er å koordinere uke 6, som er seksualitetsundervisningsmateriellet vårt for grunnskolen, altså barne- og ungdomsskole. Og for de som er interessert, så ligger det faktisk noen smakbiter her borte. Vi publiserer på bokmål, nynorsk og nordsamisk. Vi har noe materiell på lulesamisk og sørsamisk også. Men her ligger altså materiell på nordsamisk, nynorsk og bokmål. Og der ligger det materiell både for grunnskolen og også for videregående. For vi har akkurat lansert mot videregående materiell. Og ja, jeg er veldig fornøyd med det. Så hvis dere skal sitte på det på, så bare gjør det. Dette her skal jo nå sa til Lune debatt, for det er nok først og fremst en samtale. For vi sitter noen mennesker her som jeg tror er ganske enige, nå får vi se hva vi sier her, men jeg tenker vi har sånn som Torun også sa, ikke et veldig kontroversielt tema, skal det være seksualitetsundervisning eller ikke? Ja, det er det. Det vi kommer til å snakke om med det, er vel kvaliteten på seksualitetsundervisning, og hvordan man kan nå ut, og hva god seksualitetsundervisning kan være. Det kommer vi litt mer inn på. Og jeg vil jo veldig, veldig gjerne ha så mange spørsmål fra publikum som mulig, for dette skal jo på en måte være en slags liksom, felles snakk om dette temaet, som vi i sexpolitikk mener er veldig, veldig viktig. Da jeg var liten, da jeg var elev, da jeg var skoleelev, så var seksualitet
undervisning er veldig, veldig flere lærer, som gjør at vi blir veldig, veldig, veldig flere elever, og om kondomer og om vaner. Så vi lærer veldig mye om prevensjonsmidler i Norge. Vi er altså de verden som er dårligste å bruke prevensjonsmidler. Så det er jo et eller annet som ikke stemmer helt. Og den undervisningen jeg fikk, den handler ganske mye om min virkelighet, da, om mine medelevers virkelighet som pubertale 13-åringer. Så ja, vi kommer til å snakke i dag om hvorfor skal vi ha seksualitetsundervisning. Vi kommer til å snakke om hva er god seksualitetsundervisning, og hva kan god seksualitetsundervisning gjøre. Selv så har jeg bakgrunn som psykolog. Jeg har jobbet mye med barn og unge som ikke har mottatt god seksualitetsundervisning, som har havnet i situasjoner hvor de ikke har klart å ha med andres grenser, eller sine egne. Så jeg vet hvor jeg står og kan være og komme litt mer inn på det selv. Men først vil jeg gjerne bare egentlig at dere skal få introdusere dere helt selv, ja. Og med det så kan dere fortelle hvem dere er, hvor dere kommer fra, hvilken organisasjon dere kommer fra, og kanskje litt hvorfor dere valgte å si ja til å være her i dag. Skal vi bare starte med Marisa? Ja. Jeg heter Sofie Risoldes, jeg setter seg som leder om SO Tromsø, som står for medisin ved seksualopplysning. Vi er en studentorganisasjon som står av lege- og tannlegestudenter som reiser rundt i Nord-Norge og holder seksualopplysning. Så den jobben som vi er veldig, veldig, veldig viktig. Så det er jo grunnlaget for alt det å passe samtale til grunn av aktivitet. Så dere er også faktisk medlemmer hos oss? Medlemmer hos oss? Og dere reiser rundt på skoler? Ja, hovedsakelig ungdomsskolen og som vi sier for russ, psykisk utviklingshemma, sugemottak, voksenopplæring. Og nå har vi også begynt å bevise for lærerstøtter, som vi sikkert skal begynne på senere, for det er viktig. Og for første klasse, medisin og tannlegestøtter. Hvordan foregår en undervisningsgang med dere på skolene? Så har vi har jo tre, faktisk fire undervisningsansvarlige i studiet vårt som bruker undervisninger i skole på i Nordland Tromsø nummer. Og da har vi enten 3-timers undervisninger eller 6-timers undervisninger. Og vi ønsker jo alltid å få undervis lengst mulig siden mellom de greier og sånn kjønn her. Så vi er jo litt inspirert til å ha nok vi går 3 timer om å snakke de her på de identitene vi har. Og da har vi et fast opplegg i kveldet, noen enkelte temaer vi skal gjennom som vi er pålagt av helsesektoratet å snakke om, i tillegg til at vi har masse andre som vi selvfølgelig har på høsten å komme gjennom. Ja, og det er jo alt av lukhet og anarki til legning og kjønnsidentitet og seksuelle overgrep og porno og sex i seg selv. Og dere reiser rundt MSO Tromsø, Troms? Ja, vi har det MSO er i alle de 4 stedene som har legeutdanning til Oslo, Bergen, Trondheim og Tromsø. Mens vi MSO Tromsø da har jo ansvar for de 3-2 nordligste fylkene. Så vi har jo det største området av dette. Så det blir reising og mye informativt for å gå der til. Yes. Vi snakket inn videre. Ja, Jon Hansen er en egen der. Jeg jobber som mobbeombud i Troms og Finnmark. Jeg har vært en prøvelærer. Og når jeg sa ja til å sitte her, så tenkte jeg høy. Det var faktisk min verste linje som lærer. Det er akkurat den der delen av undervisningen. Samtidig så tenkte jeg at det er kanskje derfor kjempeviktig at jeg sitter her. Og kan jeg si noe om det. Så da skjønner dere også at bakgrunnen min er lærerutdannet for ganske lenge siden. Så jeg har jobbet lenge som lærer i grunnskolen og som rektor i 15-16 år. Så har jeg nå vært mobbeombud i snart 5 år i Troms og Finnmark. Og tenker dere kanskje ikke avklare en ting, for jeg får noen spørsmål som noen tenker kanskje at man jobber mye på sånn overordnet nivå. Men vi jobber på individnivå. Vi jobber med hendelser direkte fra barn, ungdom og foreldre. I ganske stor grad. Det forrige skoleår som mottok 310 henvendelser fra barn, ungdom og foreldre. Selvfølgelig flest foreldre som tar kontakt fordi at de ble fortvilt. Det kan jo komme litt hjemme på sikkert senere. Og i veldig mange av de henvendelsene så er dette temaet en del av det. Det går mye på krenkelser, det går på
det språket eller urspråket som mange har vendt seg til, akseptgrenser og så videre. Så jeg tenkte at det å få muligheten til å være med i denne diskusjonen synes jeg var kjempeviktig. Og jeg kan jo også bare si det at som rektor så var jeg utrolig glad at vi fikk tilbudet fra dere. Fordi at det er ingen tvil om at det her temaet er kjempevanskelig å håndtere for lærere og skolen. Så det setter jeg enormt stor pris på. Og du kommer jo faktisk litt til å være representant for to ting i dag. For vi skulle jo egentlig hatt en lærer også sittende rett overfor meg, som dessverre er syk. For dette lærerperspektivet, det er veldig viktig for meg å ha med. Og så er det så heldig at vi bare er med to hatter, mobbeombud og lærer. Så jeg kommer til å spørre litt om det med kvalitet også. Jeg kan bytte opp da, du går. Det skal gå fint, og så tenker jeg at det med grunn til å være her også, det, som overbud, så er jo mitt hovedfelt er jo fremstående kapittel 9a, som handler om trygt og godt skolemiljø, og barnehageloven kapittel 8, som handler om trygt og godt miljø i barnehage. Og liksom, om helhetlig seksualitetsundervisning, så tenker jeg at det må man begynne med tidlig. Ja, vil du fortelle litt, hvor tidlig tenker du at man skal begynne? Nei, jeg tenker at det er naturlig å begynne med ganske tidlig. Altså det som handler om kropp og forståelse av egen kropp og grenser og så videre, det tenker jeg kan begynne nesten når du begynner i barnehage, antageligvis. Så vet jeg at dette er noen omstridte tema for noen, men det tror jeg handler veldig mye om forståelsen av hva er det vi snakker om. For veldig mange av de vi snakker om seksualundervisning eller seksualitetsundervisning, de tenker prevensjon. De tenker her å lære seg tre på. Og det, så tenker man, nei, det kan vi ikke begynne med så tid. Så jeg tror det er ganske mye sånn dårlig forståelse av hva dette her er for. Så det er i hvert fall perspektivet. Ja. Hvordan ser din sånn hverdag ut som mobbeombud? Hvilke saker ser du primært? Nei, jeg kan jo ta et eksempel fra dag til dag. Da fikk jeg faktisk telefonen fra en rektor, og det er skolfylket, så det er ikke noe problem å si noe om det her. Som satt i et veldig stort dilemma. Han hadde en elev på ungdomsskolen sin som var jenta, men som selv mente at hun mente at hun er gutt. Hun vil være gutt, det er det hun føler seg som. Hun har tatt et guttenavn. Men hun har foreldre som ikke anerkjenner det. Hun står rektor midt inne her. Skal vurdere barnekonvensjonen og barnets beste og ja. Så det var jo en type sånn veiledning eller refleksjonssak med en rektor. Ellers er det mye. Jeg kommer fra et møte i dag i lag med foreldrepar med en rektor og lærer som finner det som vanskelig. Fordi at de får ikke forståelse for barnets behov. Så vi veileder mye på det. Som ombud så er vi jo uavhengige ressurspersoner. Vi er jo ikke en myndighetsperson som kan pålegge noen noe. Det er det jo statsforvalteren som gjør som klageinstans. Men vi opplever nok at veldig mange som er bekymret å ta kontakt med oss, fordi da kan man tenke litt høyt på at det blir ikke action en gang, nødvendigvis. Men vi er jo pådrivere i mange sammenhenger. Og så holder vi masse temakvelder med foreldre, skolebesøk. Kollegaen min som har videregående, går inn på alle videregående skoler, snakker med elevmedvirkning, hører denne stemmen. Og så ser vi at vi får mer og mer etterspørsel etter workshops med personalgruppe. Og da handler det veldig mye om forståelse og syn på hva er en 9A-sak. Som ja, de kaller det i skolen. Hva er en 9A-sak? Er det bare... Altså en sak som handler om elevstyrelser? Ja, noen tenker jo at det handler om mobbesak. Men vi vet jo at det handler mye mer om det. Det handler om å oppleve skolemiljøet ditt som et miljø som fremmer helse, trivsel og læring. Så det er det arbeidsspektret som vi har. Som er både fra systemnivå, men som heldigvis gjør at vi også kan jobbe helt ned på individnivå. Så tenker vi at det å jobbe på det individnivået som vi gjør at vi får ganske mange erfaringer fra hvordan er det å vokse opp i ulike deler av Troms og Finnmark. Så vi kjenner veldig mange miljøer, vi vet mye om hvilke ressurser det er rundt omkring. Så vi tror jo at det er en fordel. Og de fire årene som vi har gått på, de fem årene snart, så har vi jo oppsummert det her i forbindelse med rapporten som vi ga ut. Og vi har vel passert 1200 henvendelser
det ganske mange individhistorier som man da kjenner til. Hvordan ser du at helhetlig seksualitetsundervisning kan ses i sammenheng med kapittel 9a? En viktig del av 9a er jo det som står i hoveddelen av det. At skolen skal fremme helse, trivsel og læring. Og skal du gjøre det, så må man henge seg opp i ordet og fremme. Det betyr at man må gi kunnskap til alle, som gjør at man skaper en bredere forståelse. Og samtidig, hvis man ser 9a i sammenheng med formålsparagrafen i skolen, der det står at skolen skal hjelpe barn, elever, til å lære seg ferdigheter, kunnskap og holdninger, som gjør at de kan mestre livene sine, så tror jeg at den type undervisning som seksualitetsundervisning er en veldig, veldig stor del av det som vi ikke klarer å ivareta. Det å bli bedre på det, å hjelpe de lærere som skal gjøre den jobben, tror jeg er kjempegiftig. Ja, du peker på noe som vi jo snakker mye om i sexpolitikk, dette med at seksualiteten er der, uansett om man vil eller ikke. Vi er veldig gode til å hjelpe og guide barna og de unge i samfunnet på ganske mange områder, bortsett fra akkurat den seksuelle. Der er det litt vanskelig. Og det er vanskelig. Det er noe annet. Du snakker med den fløve læreren. Ja, men du snakker med den fløve læreren også. Det er ikke helt for det kan være ganske farlig det rommet der. Og det tenker jeg vi skal snakke litt om. Dette her med følelsene knyttet til å undervise. Og da tenker jeg vi gir mikrofonen på det på seg til Fylkesvermesko, fordi dere er ute og underviser nå i nye tid. Og jeg blir kjærlig på hvordan dere er forberedt, for sånn at dere har opplegg. Ja, vi har jo forberedt som underviser skal ha et sånt heldig kurs man må gjennom. Da har man så gått gjennom opplegget og får liksom teknikker på hvordan man skal håndtere ting. Det er spesielle situasjoner, og på en måte bare litt klar på å snakke med. For det er jo, mange synes det er dritfett. Som vi møter også ute i skolen, at lærere har ikke undervisninger, fordi det er en tid før egentlig ikke snakker om det, og de refleksier på feil, og det ja, det er vanskelig tema. Samtidig som det handler egentlig bare om at det er gitt mye, hvis vi ser. Hvordan gjør man seg det? Nei, man vil jo bo på der man lærer mye av, tenker jeg. Så hvis du i ditt personlige liv aldri snakker om sex, eller snakker om seksualitet, eller legning, eller hva som helst, så tenker jeg at det er litt rart å stå på forventet at man går ut i et klasse som går fullt av 13-åringer og tenker om beste jeg vil. Selvfølgelig er det rart, hvis man aldri gjør det. Så jeg tenker at det er kanskje mye å si hvor mye man forstår av sitt eget liv det er. Så for oss så er vi veldig, i løpet av den opplevelsen, så snakker vi jo, vi snakker også gjerne om alle de her temaene. Og vi er jo vant på en måte på privat front og at kompensere må snakke seg om de her temaene. Så når man kommer sammen til skolen, så er det litt lettere. Ja, så sier de plutselig litt mye. Ja, men samtidig skal det være litt sånn, det kan være litt ferskere. Og så er det jo å undervise to og to sammen. Ja. Og da er det en som er erfaren, en som er uerfaren, og så blir man da erfaren etter man har undervist 12 timer. Så da har man alltid noen liksom, som er litt tryggere enn det framfor å undervise seg for 12 timer. Hva tenker dere at god seksualitetsundervisning er? Vi tenker i utgangspunktet at det burde inkludert ting i elevene klarer å bruke. Fordi at Google er en viktig altså, stor del av hvordan vi finner fram til informasjon. Og hvis de kunne sette tak om sykdommer og prevensjon, som er kanskje de letteste tingene fordi det er liksom rett fram, og sånn er det, og her er ikke så gøy, og her er sånn, ja. Det er på en måte ikke der jeg trenger etter våre spenninger fra. Fordi det er jo, uansett om det kanskje er mangelfullundervisning i skolen, så kanskje de har litt, og da er det sannsynligvis noe som de får. Men lærere kan ikke tro oss og forklare de om noe som er oppviklet på en måte. I hvert fall når det er vanskelig. Så vi synes det er viktig å inkludere tingene som vi vet er superfeint før man liksom snakker. Og i tillegg de åpenbare tingene som overgrep og for å finne det vi ønsker er mulighet og sånne tingene som er overordnet mål. Ja. Men, ja. Det er flere som, og spesielt elever, lurer på spesifikt, så vi lever hele dagen med å svare et spørsmål
veldig sånn klar på at det her er den ene sjansen for meg å stille alle de rare spørsmålene vi aldri tør å stille til de andre. Så jeg tenker at det er viktig at elever får svare på alt. Hva kan fordeler og ulemper være ved at man er i en dag med en ekstern aktør, da, for det er eksterne aktører som kommer på skolen? Ulempene er jo at vi har mulighet til å følge opp hvis vi etterkant tenker sånn, oi, hva var det for noe, eller hvis jeg har spørsmål i etterkant. Vi sitter jo alltid igjen etter undervisning for å liksom, besvare ting. Og, hva er det mange som kommer der, eller? Hovedsak, mest annen jobb eller mest, da. Men ofte får vi jo da med skolen, så trenger vi å snakke med helst. Uavhengig av spesifikke spørsmål. Men hvis vi har tanker og ting vi har lyst til å få lufta i forhold til, spesielt opplever vi å møte en del ungdom som har vært utsatt for seksualovergrep, som ikke har fått snakke om det, for eksempel. Og så etter den dagen vi har hatt, så tenker jeg litt sånn, oi, det er kanskje lurt å få funnet ut av hvem skal jeg vite, da. Så da møter vi i hvert fall det. Men utover det så har vi jo ikke mulighet til å følge opp hjertet. Så det er det første ulempen med at vi kjenner det som eksempel. Samtidig så tenker jeg kanskje at det er litt flere fordeler enn ulemper, fordi lærere møter de hver dag, kanskje. Og det er kanskje litt lettere å slappe at lærere dine er i etterkant, og tenke sånn, da har de eventuelt liksom ikke å stille alle spørsmålene, når man er nødt til å se de dag etterpå, og dag etter, og dag etter. Mens vi på en måte kan komme inn og se sånn, det er den ene dagen, og kanskje alle tilbake oss igjen, sannsynligvis. Vi kunne jo sikkert ikke noe, så jeg er ikke større hos oss. Og så tillegger det kanskje litt ekstra tydelig i forhold til den tausesplikten vi har, når vi kommer inn og ser at vi er helsepersonell, vi har tausesplikt, så kan vi ha det råd, men jeg tror ikke elevene er helt klare av det. Sånn at det er kanskje litt mer sånn opps på at de her personene kan vi snakke om alt med på, at vi på en måte skal gå videre på mest da. Ja, så jeg tror det er kanskje litt lett der, og så spør om alt på det, at hun er videre. Hvordan tilpasser man seksualitetsundervisning til en klasse man ikke har møtt før? I forkant av undervisningen vi har, så snakker vi med læreren og hører om de spesielle situasjonene eller noe. Hvis det er noe saker med mobbing eller med noen som har opplevd og utrettet eller noe, så blir vi litt forberedt, samtidig så er det veldig vanskelig å være forberedt på. Vi vet jo alltid hvor stor klassen er og om det er noe spesielt, og så vet vi at vi trenger fokusere på noen spesifikke temaer i undervisningen. Men utover det, så er det vanskelig at man kommer inn litt, og så tar man det litt på filien. Og så blir det ofte litt sånn at man kjører første økta, og så tar man pause, og så tenker man sånn, oi, kanskje vi må legge opp litt, eller fokusere på meg, for hvis man bruker ganske fort om det ser noe dårlig i morgenen, for eksempel, ikke er sånn. Så det synes jeg er veldig viktig å få oss det opp i. Hva kunne det være, liksom? Nei, det er jo mye kjempe og sånt utover da. Folk som tenker at det er for eksempel å ta spørsmålet bare på tur. Og sånne ting, det kommer ofte ganske tidlig fra, så da har vi liksom neste dagen på å få nøste litt i det. Og du forteller at du var den fjerde læreren, og at det var så deilig å få en solbesøk, og da var det noe som gjorde det, og det gikk bra, og vi kan det. Hva tenker du er fordeler og ulemper ved å ha eksterne aktører som kommer en dag, 10 år eller en dag, kanskje løpet av skoledagen? Nei, jeg tenker at du beskriver at det ikke er fordel. Fordelen er jo at du berger noe som sannsynligvis ellers nesten ikke vil bli gjort. Og det er derfor jeg, vi senest snakket om lærerutdannet, så tenkte jeg at dette her er et mellomsteg. Dere berger nå de elevene som har de lærerne som ikke er skyldig med dette. Og så må det være et mål. På et annet tidspunkt så er det en naturlig del av lærerutdannet, at vi får lærere som kan gjøre dette på en god måte. For jeg tror det er det beste. Fordi at jeg har noe med relasjon. Ja, vil du velge på det? Hva tenker du der? Nei, jeg tenker jo det at, og det ser jeg i min jobb nå, at vi, når elever strever noe, barn eller ungdom strever med et eller annet, hvem er det de snakker med? Hvem er det de tar det opp med? Forhåpentligvis er jo det at mamma eller pappa, eller lærer, kanskje noen venner holder med. Men forhåpentligvis tenker jeg at, jeg håper å være den læreren som får frem det. For det er det man trenger. Man tenker lærerrollen i det. Er du en lærer som er nysgjerrighetsfremmende, eller er du en lærer som er nysgjerrighetshemmende? Det var veldig interessant. Altså, og det
hva er det lov å spørre på? Og hva kan du forvente at læreren faktisk kan svare på? Ja, altså, og så håper jeg jo at noen elever kanskje blir litt overrasket, fordi at de spurte i sted om hvordan skal man drive det, hvordan skal man komme i posisjon. Jeg tror jo at du har sånne nøkkeltomter som lærer, eller som voksen, for så vidt som foreldre også. Når du får et sånt type spørsmål som kanskje er liksom, hva er det å være K8 eller noe? Ja, ja. Altså, klarer du å svare ordentlig på det? På en fin måte som gjør at den som spør ikke tror synes det er høyt, klarer folk på kjempegodt. Og den tersken der er kjempevanskelig, spesielt i ungdomsskolen. Men ofte blir de spørsmålene stilt med litt sånn halvfleip, liksom. Hvis du da kan svare, vær det sånn, ja, bra spørsmål. Det er sånn. Her er en forklaring. Det er ikke sikkert å ha et andre, men sånn kan det. Så jeg tenker at det er kanskje det som gjelder her nå, det som dere vekker over. For jeg bruker å si at i mange sammenhenger må vi aldri glemme at barn er elever en gang. Og det tror jeg vi av og til glemmer når i sånne her utviklingsarbeider, man kikker fremover, og vi jobber mot et mål. Det er de som er elever nå, det hjelper ikke dem at de som er lærerstudenter blir kjempedyktig nå. Det hjelper de som kommer. Så vi trenger en del ting som skal dekke opp for det, og det er der dere kommer inn og bidrar. Og så tenker også mange av de sikkert at de undervisningsoppleggene, det som dere bidrar med, er å hjelpe de her lærerne at de griper taket. Så er det noe halvparten av grunnskolen som er registrert på brukere.
Men så er det en skjevhet geografisk, fordi det er primært det sentrale Østlandsområdet som liksom har vært med høyere tallene. Det er ikke voldsomme forskjeller, men det er nok til at det er noe vi prøver veldig å få satsa på, da. For Troms og Finnmark faktisk er blant tre lands, altså flyktende lands påmelding. Og jeg tenker jo at det som dere snakker om nå, er jo litt det vi prøver å produsere, ikke sant? Støtten til læreren. Det er en undervisningsmakere som er ikke læreren, den her populære underviseren her, og lysesykepleiere som også er en stor del for gruppen. Alle som jobber med barn og unge. Hva tror dere kan være grunnen til at Troms og Finnmark siste året, og da hvis vi ble uteksaminert i 1980.
så er det i hvert fall kanskje ikke naturlig for dem å ta det bort da. Så jeg vet ikke om jeg kan ha en sammenheng med deg også. Kanskje. Ja, altså, jeg tror jo at det er en sånn bredt bilde av akkurat det der. At du, når, og jeg tilhører jo en generasjon, vi er jo ikke vant til å prate om det. Det var ikke noe vi snakket om hjemme i det hele tatt. Og det var i hvert fall ikke temaet jeg ble blant av på 80-tallet. Nei, og det var det i hvert fall ikke. For det er jo ganske skrevet å be disse lærerne om å bare gå ut og undervise i noe man ikke har snakket om skolen. Det er jo ganske grov, synes jeg da. For dette her med å ha et språk, jeg var ute og underviste på Nissen, en skole i Oslo, en forbindelse med lanseringen av videregående. Og da kjente jeg jo der, og jeg har snakket ganske mye om seksualitet med unge, men å sitte med 30 elever som er veldig klar for å le av deg og ikke med deg, det, altså, det krever øvelse, altså. Så hva tenker dere om det? Om disse lærere som kommer ut og får folkehelse og livsmestring, som er en del av planverket, hvor det står ganske eksplisitt at man faktisk skal snakke om kjønn og seksualitet og mangfold og identitet og alt dette, og det vet jeg faktisk ikke om det er sagt, alt det som vi mener inngår i helhetlig seksualitetsundervisning, det har vi sagt noen ganger nå, og det, hva det betyr for oss i hvert fall, er det noe at det er, omfatter tematikker som grenser og identitet og kropp og følelser og kjønn og uttrykk, og at det er også er noe kritisk, at man ikke alltid antar at det er helt tilfarer og så videre og så videre. Ja. Hvordan skal lærere bare komme til å snakke om disse tingene? Nå skal jeg innrømme at jeg har ikke studert undervisningsopplegg på norsk godt nok. Så det kan hete, det er ikke kritikkrettet mot akkurat den da. Men jeg tror at dette er et tema som setter veldig på spissen det faktum at det finnes ganske mye materiell, det finnes ganske mye du kan lese, du kan sette deg inn i, men det er veldig lite av det som er konkret nok. Og en ting jeg snakker mye om når jeg er ute av workshops med personalgrupper, så er det med det som man kaller for å trene i profesjonsfellesskapet. Altså, har du en personalgruppe, hvordan trener du på ulike ting av det du skal gjøre? Det kan være alt fra hvordan du utøver grensesetting, hvordan du håndterer en konflikt, eller hvordan du underviser i seksualitetsundervisning, for eksempel. Det tror jeg det er nesten ingen som øver på. Men hvis man hadde et opplegg, så er det eksempel med det her, det å kunne forklare ord, og så faktisk diskutere det på teamet sitt. Hvor man skal ha en klasse, så er det sannsynlig at de lurer på noen rundt det, å være båt, eller noen blir båt, eller sånn. Så, hvorfor ikke diskutere noe på det, men så presist at du faktisk har noe på det skal jeg ut og forklare. For det er en ganske komplisert prosess å begynne å lese noe om et tema, så skal du oversette det og finne hvordan skal jeg snakke med 8. klassen om det. Så noe som er litt praksisnært og konkret? Ja, og det er vi ofte veldig redd for å lage. Mm-hmm. Ja. Ikke vi. Nei, bra. Noen er veldig redd for å lage det. Det er jo noe som vi også er veldig opptatt av. Dette med at vi får det inn på lærerutdanningen. Veldig praksisnært, konkret, kvalifisert seksualitetsundervisningsopplæring. Jeg ser jo egentlig for meg at det har skjedd nok på siste årene der. For vi fikk jo en hendelse, jeg vet ikke om det er 2 eller 3 år siden vi fikk en hendelse fra lærerutdanningen, og da ble det plutselig innsett at oi, det har vi egentlig ikke i utdanningen i det hele tatt. Så det er kanskje dere kunne begynne på meg. Så har vi hatt 2 timer undervisning med de for å liksom hvorfor må vi undervise om dere kanskje greier å liksom forplante deg i hodet at de er nødt til å skje, og har sett om de tenker det ikke, og så hvordan man skal få dem til, og hva er viktig at man får med dem. Og ikke kun det, for vi tenker dere, vi jobber som pedagogiske av oss, på læreplan og sånne type ting. Men vi prøver selvfølgelig å få dette av det året, men å få liksom spikt av deg, at det er viktig. Ikke kun fordi det står på i læreplan, men fordi at elever trenger det for å finne det ut. Du nevnte jo det med livsmestring i stedet. Så din overordnet del av læreplan, der det står om livsmestring, folkehelse, sosial læring og alle ting som skal gjennomføres. Det skal gjennomføres på alt som foregår i det. Mens jeg tror noen med andre på hjertet bør si at det er veldig få skoler som har diskutert hva betyr livsmestring. Hva vil det si? For du får veldig ofte sånne type svar, skal vi gjøre det i tredje tid på fredag? Hva
Da kan vi ha et tema som heter det finnes forskjellige sånne programmer man kan kjøre på. Vi kjører jo tredje tiden på fredag. Og jeg bruker å ha litt sånn nådløst, for det er nesten verdiløst. Fordi at du tar det ut av konteksten, tar det ut av livet til ungdom. Det betyr ikke, altså det er jo spørsmålet hvordan får det til å funke i hva slags type aktivitet du gjør. Hvordan blir det relevant? Jeg kan jo ta et eksempel. Jeg hadde en samtale med et ungdomsskoleteam i går. Utviklklasse, 9. uten 9. klasse. Og så sier hun som er kroppsøvingslærer, hun sier at dette klassen har noen utfordringer, for vi har gjent året, det er ikke mer enn 10 av 20 elever som har gym. Halvparten er stort sett enda en grunn til ikke å være der hver gang. Og det tenker jeg er kjempealvorlig symptom på at man har vondt på et eller annet etter at man ikke treffer. Det skaper utrygghet rundt kropp, rundt egen kroppsutvikling, det betyr ikke glase. Så det helt, da tenker jeg mye til jeg skulle gitt det. Hvis de her barna har vært utsatt for det hele helgen, seksualitetsundervisning ifra barnehagen oppover, så forhåpentligvis hadde det ikke vært sånn. Det er ikke en garanti, men forhåpentligvis hadde det vært litt bedre rustet. Og det tenker jeg er livsmessig. Vi ser jo det fra internasjonale undersøkelser. Forskningen har jo dreiet seg ifra sånn, forskningen rundt mobbeproblematikk og handler veldig om individet. Hva er det du gjør med to og så videre. Men nå vet vi mer og mer om at det begrepet belonging for belonging. Altså, du gjør nesten hva som helst for å tekke seg et fellesskap som du vil være en del av. Selv om du kanskje vet at det ikke er rett, det ikke er galt å gjøre det, så er det det som er det viktigste. Og da er vi jo med på hva som standard er det for det fellesskapet. Hvis det fellesskapet finner ut at vi vil ikke ha noe med noen som ser annerledes ut, så har du ingen sjans faktisk. Hvis du ikke da klarer som lærer eller som skole å gjøre noe med det fellesskapet, hvis du ikke gjør noe med fellesskapet, så har du ikke noen sjans. Da blir det umulig å komme inn. Så det å sikre på individet er rett og slett det følger fjasko? Kan jeg vil jo si at det er sannsynligvis et både og, men vi har nok for lenge vært opptatt av bare individet, og enten endre på individet. Jeg så senest den dagen en aktivitetsplan som man skal lage når man skal hjelpe barn som skal ha sine rettigheter. Og så sto det faktisk et tiltak for at barnet skal øve seg på å tilpasse seg fellesskapet. Wow! Ja, det er ganske sterk. Ja. Og det er jo laget av folk. Ja. I både i skolen. Jeg tenker at det setter litt sånn i perspektiv av det vi egentlig snakker om. Ja. Ikke prøve å være deg selv. Prøve å passe. Nei, det skal du ikke være. Det er sånn. Ja, men altså, det beskriver at du risker det de har tenkt. Det spiller jeg, men det skulle i hvert fall svart på fritt. Og hvis du da har en ungdom som for eksempel er uttrykk på egen kjønnsidentitet, det vil være nesten en håpløs situasjon. Jeg har ikke lyst nok mer de der diskusjonene i de profesjonsfellesskapene som jeg vil kalle det for. Fordi jeg synes det er godt hvordan det ansatte på en skole er. For de er profesjonsfellesskapene, det må man være bevisst på at de er. Hvordan er det da når dere kommer ut i lærerutdanningen og underviser? Ja, hvordan tas de imot? Hva opplever dere at det er noe som lærerstøttene veldig gjerne vil ha, og man gir? Ja, nå har ikke personlig undervist lærerstøtt. Men i alle forbundssak så tenker jeg jo at jo mer input vi får på forhånd, jo bedre du stemmer. Så det virker som det er veldig, så, veldig bra at vi får utstyr, de er veldig bra for at man får det liksom. For jeg tror kanskje ikke heller det er for å få bedre utfordringer i seg selv da, uten at vi ikke har liksom,
Så i forhold til det du sier, for å høre tilpasse fellesskapet, så burde du kanskje høre med fokus på greie å ta del i samfunnet, i forhold til det å ha et bra for meg seg selv, og til andre folk, og ikke liksom gå inn i en lille boka at man får denne ukulturen, at man bruker noe som skjer så bra, og får tilhånding, da. At man heller tenker at man klarer å bli konfrontert med seg selv, og få jobbe nok med sin egen seksualitet, og da tenker at andre seksualitet er ok, sånn at man klarer å få fungere godt i den veldige i sånne fellesskap, at man skal være lik, men at man klarer å fungere godt i lag. Hva er det de lærerstøttene, ja, nå blir jo faktisk det her for deg. Så vi spør publikum tilbake etterpå når vi åpner på spørsmål. For jeg er veldig skjerp på hva disse lærerstøttene faktisk er mest opptatt av. Men det jeg kan spørre deg om er jo hva elevene er mest opptatt av. Hva er det du ser er de temaene som er størst for tiden fra her, liksom? Ja, vi har jo etter alle 16 klinikene våre, så har vi liksom en lærer som vi deler ut for til å få tilbake med på hvor god undervisning de synes at vi har gjort av, og hva de eventuelt synes var mindre av, og hva de har lært mest av og sånn. Og overraskende så mange gikk nok med om at det her med seksuell orientering og legning er viktig, fordi vi har på en måte kanskje litt annen vinkling enn de kanskje, jeg vet ikke, googler legning, så får de å ta litt av voksne liste opp med hvordan voksne man innhører og sånt. Mens vi åpner opp for litt med dem. En dialog om der ting skal være greit, da. At man går åpne opp på at man er ikke normal, selv om man kanskje ikke passer inn i denne boksen og sånt. Så det virker i hvert fall som de tenker. Det er veldig mange som har noen opplevelser i løpet av det. Er det mange som føler seg unormale? Ja. Vi har jo til slutten, helt til slutten av alle visninger, så har vi et sånn anonym spørsmålsrunde, der vi skriver opp spørsmålplapper og sender om det. Veldig mye er sånn, er det her normalt? Er det noe galt med? Er det feil? Så de aller fleste trenger egentlig bare å høre at ting går bra, og de er normale, og det er ikke uvanlig. Det er de opplevde og føler. Så det er veldig godt å komme inn og bidra til det. Jeg kan nesten ikke unngå å kjøre litt reglerkram når du sier det, fordi tema for uke 6 2022, det er da vi har en hashtag, så det er hashtag verdifull, akkurat som du er. Og det har vi faktisk valgt på grunn av den tilbakemeldingen vi også har fått i vår evaluering om at det er en stigende tendens til å føle seg unormal, og at det er et eller annet som ikke stemmer på ting som er veldig, veldig ofte helt normale. Først hvis man sitter på gjennomsnittet og sånn. Så det høres ut som at vi kanskje er på rett spor. Det er sikkert det. Jeg skal bare fortelle meg til ting, for jeg synes det er litt gøy i forhold til det vi snakker om som ikke er fokusert på det hele tatt. For eksempel får vi også tilbakemelding på at vi har porn og sånt tema, er veldig sånn, oi, for det har ganske mange forhold til, og så best jeg har fått undervist og god i det, hadde erfaringen sett oss fra mandag, da hadde jeg sagt at vi hadde litt undervisning i fjor, da fortalte jeg lærere at vi ikke fikk lov til å se på porn. Da har jeg liksom seksualundervisning. Og så kommer vi og sier nesten det motsatte. Ikke sånn heia porno, men for det da ulemper jeg ikke hva vi tenker over. Og det er ofte noe elever får litt sånn igjen en ha-opplevelse over at de har tenkt over at porno ikke er avitets, for eksempel. Og så tenker jeg litt sånn, ok, men man skal ha sex første gang, kanskje ikke kopier denne porno-filmen. Og da har de kanskje ikke tenkt over tidligere. Så det er også litt sånn. Så man har skjønt at det hjelper ikke å si ikke gjør det, i hvert fall når man ser at gjennomsnittsalderen på første gang bare faller, altså det er de vanligere og vanligere, men å si gjør det med hodet, ja, ha med hodet også, så det gjør at det ikke er skuespillere og det, ja. Det er jo litt da, for noe det sannsynlig hele visningen på seg, egentlig at vi skal ikke, vi går inn og sier sånn, vi er ikke noe som forklarer, vi snakker ikke om penis og vagina, og at vi på en måte, vi står i kompleksning uansett hvilke temaer det snakker om. For eksempel har vi et tema på nettet, og der er det litt vanskelig. Og så har jeg ofte et politiøver inne og sagt, liksom, på forhånd. Og så kommer vi og snakker om sånn konsekvenser, vi snakker ikke så mye om det, sånn. Men jeg synes det er litt viktig å komme på nivå med elevene, sånn at man får på en måte utviklet kommunikasjon gjennom den dagen vi har i dag, sånn at, ja, de får svar på denne nivå, sånn. For man tenker jo at man må kanskje ikke ta brutt, eller det blir sånn brutalt hvis man møter tenker på en måte. Nei, og så tenker jeg sånn, oi, men jeg så på hvor du går. Ja, det betyr.
Jeg er normal. Ja. Det du egentlig er det som også er en sånn veldig kjettest for meg, altså en fanesak, og det er den positive seksualitetsundervisningen. For heldigvis er det jo sånn at seksualiteten er som regel en positiv del av livet for de aller fleste. Forhåpentligvis, som kan være. Så det kunne ha en seksualitetsundervisning som er relevant innebærer at man er nødt til å ha positiv fortegn også, fordi vi egentlig kan ikke snakke om seksualitet uten å snakke om intimitet og nykelse og de gode relasjonene med seg selv og andre. Så det, det høres ut som at det har vært nødvendig at noen kommer inn og sier For det gikk på ungdomsskolen, så hadde vi en ting med oss undervisning, og da visste vi faktisk lærte oss bilder av intervallen herpes. Bilder av liksom, underlivsherpes, og for eksempel hvor det er en kundshow ut. Og så var det sånn, så klart, uten beskyttelse, så skjer dette. Og så satt jeg liksom, etter å tenke sånn, Det tror jeg er en sånn veldig gjengang med det her med hva de er i stand til å ta inn, hva kan de forstå, hva kan de lære. Og derfor synes jeg det temaet, her har jeg også vært på sånn, temakvelder om politiet for eksempel, som har en veldig sånn, det er jo selvfølgelig deres rolle. Og så har du i oppleggsland kapitel 9 også, der står det at du skal ha nulltoleranse mot krenkelse. Og det er et kjempe dilemma, for hva er nulltoleranse? Er det et absolutt forbud i bort? Og da får du med en gang inn det her som jeg bruker sikkert større også, det her begrepet er kødda bare. Men det er jo bare kødd. I fjor høst var det en jente på en skole i Bodø som undersøkte flemarskolen på NRK. Men de gikk ut og kakla i skolegården. Og i løpet av en time som hørte, så hørte de homo og ordet, bitch, hva det var sagt, 86 ganger hadde de hørt de ordene. Også, og så, når de tok opp det her, så er det jo lukket for sånn vi snakker. Og der er man inne på, skal man da tenke nulltoleranse forbud? Eller skal man faktisk gå inn i det og se, hva, det, hva gjør det her med miljøet vårt? Altså, ta det en annen vinkling i det. Men det er en kjempeviktig diskusjon å ha ute på skolen, spesielt fordi at mange har ikke et reflektert forhold til i begrepet nulltoleranse. Man sier nulltoleranse er lik forbud. Ja. Og sånn kan det jo fort være sånn som. Men det å drive nulltoleranse overfor noe sånt, hvis man bare er sånn, pang, nei, forbud, stopp. Uten å ha en forlengelse av det. Man løfter det, diskuterer det, får man med på hva gjør det her med folk. Og det er akkurat samme de temaene som du nevner i sted. Så er det en annen vei å gå, som med, man tar det på alvor. De bruker jordene, men de må lære seg noe rundt det, hva det betyr det. Det er jo, tenker jeg, at du sier det, for jeg har faktisk også tatt jordene på alvor. Og tatt deres virkelighet på alvor. Det er interessant å styre det med de som sier at vi oppfordrer dem til å ha sex, vi oppfordrer dem til å begynne så tidlig. I hvert fall når man ser at undersøkelser viser at det er helt motsatt. At god kvalifisert seksualitetsundervisning som opplyser unge på ting de ikke har begynt med enda, gjør at debutalderen faktisk bare stiger. Og at sikrere sex, at det blir sikrere, tryggere og mer positive relasjoner til seg og andre. Så det er ganske interessant at dere gjør det, for det gjør det ganske godt. Men det er jo fordi at vi har nok fortsatt ikke noe veldig godt forhold til å ta barns medbestemmelse på alvor. Ungdom sin medbestemmelse på alvor. Vi tror, veldig mange tror fortsatt vi vet mye bedre. Og så stoler vi ikke på den dømmekraften, altså. Men det er også litt fordi at mange av de eksemplene vi får publisert er så horrible. Men det er det som blir løftet frem, men at 98% av ungdommer er kjempefornuftige. Det glemmer vi. Det skal bli sammenheng. Det blir skapt en sannhet i en del av voksenbefolkningen som kan sannsynligvis ikke. Absolutt. I forhold til det samme er at
altså man bruker jo og som kjennsord, så opplever vi at ofte trenger det elevene sånn litt mye utklipp, fordi altså, unge er jo vant til å bli fortalt sånn, nei, ikke for dette, ikke for dette, nei, nei. Og hvis det ikke bruker, så må man jo på en måte omprogrammere litt. Og da kan vi som et elever som viser at vi følger på forhånd, at ok, hvis at vi måtte ha seg som er veldig sånn, som sa at vi hører masse til, eller sånn. Så vi snakker jo om vår egen legning, for eksempel, i undervisning. Sammen med din, altså din endra forståelse som vi prøver å bake inn i både barnehage, skole og foreldremiljø, det at når noen gjør noe eller sier noe som er dumt eller utføre mobbing eller et eller annet sånt, du må ta den handlingen på alvor. Altså, du må være opptatt av hvorfor skjer det. Altså, og det man vet at ofte så skjer det fordi at du tenker at det er sånn de andre vil at det skal være. Men så når man kommer under det systemet, det er egentlig ingen, veldig få som ønsker at det skal være. Jeg har aldri møtt et barn som har våknet på seng i dag, skal jeg være skikkelig tid? Nei, og vi har hatt en tendens til det der. Og vi ser bare mer av det. Det funker ganske dårlig. Ja, jeg tenker hvis ikke noen har noe spørsmål, så fortsetter denne snakken her. Men nå vil jeg veldig gjerne se at det noen som har lyst til å... Det å komme med kommentarer, spørsmål, assosiasjoner, og veldig gjerne skikkelig dumme spørsmål. Det en som er veldig raskt der borte i hjørnet. Takk. Hei. Jeg har et spørsmål angående, ja, dere har snakket om mye ting nå. Men dere nevnte det så vidt, det med denne kropp, og så lurer jeg på hva dere legger i det, for om det handler om... Altså, jeg er veldig forkjemper for at alle størrelser er vakre, og det er det mange som er. Men veldig ofte så ser man disse idealene. Det endres litt nå, sakte men sikkert, men disse idealene som er liksom fellesskapet, da, som du på en måte som nevntes da, hvor man liksom det man skal passe inn i. Og jeg tror det er for ganske mange unge, det er veldig skjørt for voksne også, men da man går på skole og med de som på en måte er det ideale. Hvordan kan man gi en sånn type undervisning som dere reiser rundt med, for eksempel, være med på å fremme det at alle kropper er vakre, og alle kropper er verdt å elske, bare man kan være på det, på en måte. Hvordan kan man gjøre det? Ja, vi har en work i forhold til kroppsbildet under for eksempel pubertet. Men det er jo fokusert på ungdomsskolen, og vi snakker ikke om det hele videoen, men da prøver vi å fortsatt få inn denne kroppsbildet-balken. Og da snakker vi om, i forhold til spilsvetningen til pubertet, at det skjer jo kjempefort i puberteten, blant annet, og at hvis det plutselig har en stor pupp på en liten pupp og blød fra tissen og har strekkmerke overalt, så føles det kanskje ikke så bra. Men at man får vinkling av at her er normalt igjen, vi er ikke umiddelig, selv om man plutselig har lagt på seg 10-15 kilo på 12 år. At ting er ikke unormalt, det er noe det viktigste vi presiserer alltid.
Og i tillegg fokuserer vi litt på det som skjer i hodet, fordi at psykisk helse er veldig sterkt tilknyttet av seksuell helse, som det sikkert ikke kan være veldig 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 men at vi måtte prøve å normalisere på best mulig måte, da. Og der prøver vi å trenge med oss utrykning, for eksempel når vi snakker om anatomien, og hvordan ser jeg fitte ut, og ja, at vi skal ha, liksom, hvis du ikke har sikkert like kjønnslepp, liksom, er liksom, det damermann, hvordan kan vi si om det ser nytt, eller at vi måtte prøve å hele veien tenke sånn, vi er jo like, og det er jo det som er fint for oss. Jeg kan vinkel svaret kanskje en litt annen retning da, fordi at vi har dessverre også en ofte en type undervisningsaktivitet som bygger opp under forskjellen, som bygger opp under de utfordringene som ligger i det, at noen liker å klatre høyest. Og derfor så er et av de viktigste tingene som skjer nå, det er jo at man har mye sterkere fokus på det her fellesskapene som er visning. Altså hvordan du legger for eksempel hvis du tar deg en berømte kroppsøvingstimen igjen, som et eksempel. Altså, legg opp til at man skal løpe fortest, eller legg opp til at man skal gjennomføre en aktivitet sammen. Legg opp til stafett, eller legg opp til problemløsning. Men sånn kan du bidra til at du skaper en annen type aksept i det. Og der tror jeg vi er veldig tror vi på rett vei. Og at man blir mer og mer oppmerksom på at den fellesskapen og undervisningen må inneholde ganske mange mye metodikk som handler om noe som fanner det. Det finnes ganske mange eksempler der på akkurat det, spesielt innenfor et fag som kroppsøving, som ofte er der, altså hvis halvparten av elevene ikke er til stede der, så er det jo krise for lærere. Men lærere da som er absolutt ikke sjef. I tillegg er det et stort tema i forhold til, hvordan ideologien kommer fra. Så vi bruker å prøve å få i gang en diskusjon i forhold til mellom elevene på hva som ikke gjør at vi tenker at man skal ha utbygd på at skolen bare var en smak idé av dem. Og så på en måte ta en sånn at, ja, men er det man poster på Instagram det som faktisk er ekte da? Så det bruker å få. Det er nok litt den veien at materiellet også tar, dette her med å sikkert reflektere over hva er det som skaper forventninger, og hvilke forventninger skapes, og hva gjør det med oss at de forventningene er der. Ja. Yes? Jeg synes det er veldig bra at dere var med her på flere, og at det blir en del av lærerutfordringen. Det blir et plattform for meg. For det å være der og stå skuddvis elever uten forberedelse, og av en merkelig grunn så blir ofte ufaglært besatt for å gjøre dette. Det blir outsourcet. Det blir outsourcet til de som ikke kan si nei. Eller som, ikke, som er yngre og derfor kanskje skal kunne det bedre. Jeg lurte på det at det er sånn forskjell på hvor mye på nord og sør. Kan det handle om at det er en langt større andel ufaglærte lærere i nord? Det vet jeg faktisk ingenting om. Forskjellen på andre ufaglærte lærere, det vet kanskje du noe om. Nei, det er nok det som det sies. Det er nok en høyere, litt høyere andel av ufaglærte lærere i nord, eller i distriktet. Det er ikke sikkert det bare i nord, men i en del distrikt er det nok høyere andel av ufaglærte lærere. Det handler jo gjennom kompetanse, og en ting er kunnskap, det handler kanskje mest om forståelse av oppdraget. Så, ja, jeg tenker at jeg kan nok. Er det kommentar til et spørsmål? Yes. Jeg kan jo bare si at jeg tror jeg har lyst til å ta litt av æren for at som du finner generer, så er det sikkert litt. Og du vil være med det? For 6 år siden så lå Finnmark på 2. plass, og Troms på 7. plass. Så har vi de siste 5 årene hatt det samme som vi gjør nå. Det at vi har veldig spesielt utplass som ikke nederst. Så for eksempel det året vi gjorde først, så var sammen med gulene nederst, og i dag er det sammen med gulene nummer 4. Det handler kanskje litt om at den gangen hadde vi ikke noen nynorskmateriell. Så det vi har prøvd å gjøre er å reise rundt et utplass som ligger nederst. I begynnelsen var det mye sørlandet og vestlandet, sånn som
fordommer mine spesielt skal være. Og vi har fått et godt samarbeid med mange plasser, så Kristiansand for eksempel, som var krisebyen, når Tromsø og Norge på kanskje 40% av skolen før, så lå Kristiansand på ja, 18% når vi begynte med Kristiansand. Og for to år siden så vet vi i Kristiansand at alle ungdomsskoler er riktig, alle ungdomsskoler skulle huske seg selv. Jeg ser at vi hadde hatt en lang dialog med dem. Så ikke vi hadde noen stor problem, så det var noen dialog med innlegg. Og så har liksom de andre kontraktene mer enn det som skal gjøre. Sånn at jeg tenker at det er ikke nødvendigvis sånn at det har vært ille her over tid, så jeg vil bare si det. Og så kanskje er det litt både skyld at vi ikke har reklamert nok i de plassene som ligger lengst. Og vi har ikke alltid hatt ressurser til å være bra. Sånn at jeg vil bare modifisere det, for det høres det veldig ut som dette var helt spise, men det er ikke det. Jeg tror på Finnmark går det en gang på, hvis jeg ikke husker, vi har feil, bare 43% av skolene her som var kommet til 6. Det er gjennomsnittet 51, og det er rett veldig opp, det er jo da avgittet, liksom, nå ble det forbi, og det var over forrige skolen, det er jo forbygget til Oslo. Oslo er på 69, og avgittet er på 1,6. Så når den drar veldig opp, for det er også på skrik. Så det er ikke ille, men det gjør det jo ikke. Og så kan vi være litt sånn, når dere er skjerpere. Det er veldig bra at det ble sagt høyt, hvis det var det som kom ut av dette. For mitt mål var å vite hva jeg kunne gjøre for å spre de 60 Troms og Finnmark. Ikke hva Troms og Finnmark skal gjøre for å ta det. Så det er bra at du har sagt det høyt. Ja, nå er det... Kan jeg bare si ja, en kjapp? Ja, yes. Fordi at akkurat det der med tilstedeværelse vet vi ganske mye om. Det er jeg ser veldig mye om. At de plassene der vi har vært synlige, enten med skolebesøk, temakveld, har vært synlige i lokale miljøer, så plutselig så får vi henvendelser derifra. Mm. Det er også kommuner som kanskje har sagt at nei, vi har ikke noe problematikk. Så er det der, men de har bare spist det ganske. Så til stedet var det så synlighet. Ja, der vi har... Ja, hei, dere snakket på Nell, for jeg har snakket litt kort i sted om lagpåvise med 60 Sånn, og da virket det som at det var greie enighet om at det er hovedsakelig problem i distriktene i Finnmark. Og så lurte jeg på om dere panelmedtakerne har en utfordring eller en utfordring for politikere i Finnmark for å påvirke en endring på det planet. Ja, jeg kan jo svare først på det. Jeg tar absolutt en utfordring. Jeg sitter her med, jeg får dere til å gå inn på Google om ombudet Troms og Finnmark, så leser dere årsrapporten som vi kom med for en måned siden. Der står det ikke mye om seksualitetsundervisning. Men vi har tilgang på politikere. Vi presenterer denne i fylkestinget, og den får stor oppmerksomhet i fylkestinget hver høst. Og jeg kan ta det på ordet, neste høst så skal denne årsrapporten inneholde dette om temaet. Og du har nummeret mitt, så vi deler. Nå har jeg sagt det opp, ikke? Så jeg bare er hjemme lenge i avslutt om å huske det. Jeg tar den utfordringen, for jeg tenker at det er kjempeviktig. Det er et tema som virkelig er aktuelt i veldig mange av de henvendelsene som vi får. Veldig kult. Jeg vet at han som stiller spørsmål er den som kommer til å følge med, for ja, det er neste gang i elevorganisasjonen. Vi tror også til dere som sitter her. Så dette er veldig fint, og vi har det på teik. Yes. Ja, nå har jeg skrevet det fra meg, så jeg må bare se. Jo, NLA-høyskolen har jo et verdidokument, hvor de har også lærerutdanning, som da fremmer at, eller mener at det hvor det står at ekteskapet, det burde være forbeholdt mann og kvinne. Og det her er jo holdninger som på ingen måte definerer det norske samfunnet, men det eksisterer. Hvor var det du sa det nå? NLA-høyskolen. Ok, ja. Og det her er jo holdninger man finner i norske skolen, og som jeg da som fremtidig lærer må forholde meg til. Samtidig så må jeg huske på at problemet står også det å ha respekt for den enkles overvisning. Og da blir jeg jo satt i et vanskelig dilemma. For jeg spør dere, hvordan skal jeg motarbeide diskriminerende holdninger
samtidig som jeg har utover respekt overfor den enkeltes overbevisning. Her møter vi kjempe masse, vi jo også rundt om på veldig små plasser, da tradisjonen tro er veldig sånn sterkt knyttet til og skolen. Og det er kjempe vanskelig, og det eneste det vi på en måte alltid har lykket for, det er jo norsk lov. Så vi er veldig fremst i møteholdning med at det er galt, eller det er feil, det er ikke lov. Så kan vi si at men i norsk lov står det at du skal faktisk gjøre det du vil, og du skal ikke diskriminere på bakgrunn av orientering og kjønn og så videre. Og det, i forhold til kjønnskift og sånn, så er det lov per norsk lov, men vi kan godt være uenige om det, og vi kommer til å respektere i tanken å holde med dere. Det er den beste måten vi kan gjøre på, for det er jo, vi vil jo aldri helt, ingen, altså alle vil aldri være helst. Jeg tenker at det der er utrolig viktig, men også ganske stort, komplisert spørsmål, og det er jo derfor du også stiller det. Vi har i vårt mandat at vi bruker de 300 meter lytte, anerkjenne og så handle. Og jeg tenker at når man står overfor den type problematikk, så lytter jeg. Prøver å høre hva som sies, og så blir det litt sånn som du, at vi må også forholde oss til det som er de lovene vi skal gjøre. Ja. Barnekonvensjonen, NIA i opplæringsloven, likestillings- og diskrimineringsloven, de må vi forholde oss til. Men i hvert fall i min rolle som ombud, så det er kjempeviktig at jeg kan ikke gå inn i noe sånt. Jeg skal ikke gå inn i noe sånt fordømmelse, det er ikke rett. Men jeg vet det, så prøver vi å få til en diskusjon på et sånt generelt grunnlag rundt det. Men det er jo utfordringen også, som det eksempel jeg tok da vi startet her med en rektor som står i mellom. Noen foreldre som mener at dette her er en periode som vi ikke kan bygge opp etter i Oslo. Og det var ikke sikkert at det var kjempegodt svar, men det er refleksjonen som vi gjør. Ja, for dette her er jo nesten kjernen i veldig, veldig mye antimobbearbeid. Og arbeid for foreldre, mangfold og likestilling. Fordi at mangfold betyr å inkludere ganske mange forskjellige ulike både perspektiver og menneskeligheter. Så denne jobben er litt sånn neverending, tror jeg. Jeg tror det beste man kan gjøre for å forberede seg, det er jo å ha åpne diskusjoner om det. Og kunne være nysgjerrig og åpen når du befinner deg i situasjonen. Og jeg tror også det er ganske viktig å vite at det er lov å be om hjelp som lærer også. At man kan snakke med andre lærere, man kan kontakte med ombud, man kan også finne folk som kan bidra med andre perspektiver, som man kan stå til. Da kan vi jo slå et slag for en nysgjerrighetsfremmende diskusjon. Nysgjerrighetsfremmende. Var det en siste hånd? Eller klarte vi å avslutte tiden? Det er jo fantastisk. Men da tror jeg kanskje jeg har lyst til å komme med noe av grunnen av avslutten. Jeg tenkte på at det var veldig hyggelig å gå til en samtale og ikke debatt, og hyggeligste formen for hva som var der. Så det var veldig hyggelig. Jeg tenker akkurat det samme, og så synes jeg at å sette sammen sånne type diskusjoner med ulike, det tror jeg vi skal, det tror jeg man skal være flink å gjøre mer. Fordi at det er litt på det siste spørsmålet her også, det er kanskje det vi trenger. Det er kanskje det vi trenger, og i veldig mange av de, jeg tenker ikke si lokalsamfunnet, for med lokalsamfunnet så høres det som distriktsgreier. Ja. Men det er jo akkurat det samme med en by, eller alt som foregår rundt der som barn og ungdom bor. Det er å legge til rette for denne type diskusjon, og la det være lov. Det er kanskje det viktigste som også dere bidrar med. Det må være lov å diskutere, tenke høyt, reflektere, tåle at man har de ulike syn på folk. Og det synes jeg er et veldig godt eksempel, så tusen takk. Og tusen takk til dere. Altså, jeg vil jo også må si at det har vært helt fantastisk å være her og snakke med dere to og få deres perspektiver inn i en snakk om seksualitetsundervisning. Vi vil jo gjerne kunne nå ut til alle lærere i Norge. Vårt mål er jo at alle skal motta en helhetlig, kvalitetssikret, alderstilpasset, normkritisk seksualitetsundervisning som kan bidra til å øke mangfold, fremtrivsel, forebygge mobbing. Og hvis man sikker på den delen, også forebygge vold, forebygge overgrep, gi elevene og lærere vokabular, og vi jobber jo primært med lærere. Så jeg vil oppfordre absolutt alle som er her til å spre det ordet. Altså, det finnes et stort læremateriell. Vi tror jo veldig på
på at det å kunne oppkvalifisere læreren, gjøre læreren trygg i denne rollen, er en veldig god investering i folkehelsa. Det betyr ikke at det ikke er veldig godt å få inn eksterne aktører, fordi det er det, og det vet man det er i alle fag. Det er alltid gøy å få inn noen som har en spesialvirkning og som kan noe som ikke læreren nødvendigvis kan, på grunn av for eksempel den integrasjonen. Men elevenes seksualitet er der hele året, og spørsmålet er der hele året, og det er heldigvis læreren også. Og i mitt arbeid, tidligere arbeid som psykolog, så var læreren, spesielt for barn og familier som hadde det vanskeligere, veldig ofte ekstremt viktige mennesker. Det er veldig ofte en historie om en lærer som har vært nesten uredende på et eller annet tidspunkt. Så jeg tror vi skal undervurdere hvilken investering det er å kunne gi lærerne med noen gode materier. Og jeg er ganske sikker på at lærerne har lyst, det er ikke lærerne som ikke vil. Så tusen takk, jeg har noen gaver. Right, fra min gaver som jeg har vært så frekk å legge inn i en seks- og politikk-pose. Det ser ut som det er de som har gitt den. Men det er også en til deg, hvor det ligger et seks- og politikk-munnbind, en gave fra Arctic Pride. Det er vokstemerket. Tusen takk for dere. Og tusen takk for meg, og oss. Kan jeg som sier tusen takk som er med, og tusen takk til dere som har kommet. Jeg skal bare til slutt si at jeg vet ikke om du vet, men jeg sier spørsmål om hva som er lov. Så ser jeg at for noen år siden så kjempet vi til ekteskapsloven som ville bli vurderende for alle. Og det er sånn at det fikk vi til det. Og derfor så blir det vanskelig, men det må jo være sånn at den som du fjerner måske lov til det. Og det er det som vi ser med en del sånne ting. Men hvis man vil være sånn påvist, så er det mange plasser man kan gjøre. Det er litt jo, for du ser bak litt her, og man er oppført i kommunene til å se på hva som skjer i skolen på dette området. Og gjøre det. Det var begge kommuner faktisk som første som vet jo at alle skoler, ikke bare ungdomsskoler, skulle ha 46 i skolen. Etter det hadde blitt kjedelige materialer som finnes. Så det er noe som vi ønsker at skal skje i skolen. Vi skulle være sånn på forrige side, som Elda var inne på, 6,9 medlemsøvelse, og det var jo alltid medlemmer i 6,9, ikke bare til organisasjoner, men også til deg. Så tusen takk til dere, og lykke til, kanskje særlig til mannforbudet, så får vi litt tidligere. Det skal vi følge med på. Ok, ha en hyggelig kveld, og happy Pride! Men to menn on stream? Ja, ikke sant.